som venner Trine, velkommen tilbake til min kanal. Så jeg tenkte jeg skulle bare stikke innom veldig kjapt og fortelle dere hva hovedsakelig denne serien kommer til å gå ut på. Og det er i hovedsak jeg og Karoline som tester ut nye aktiviteter og sporter, og viser det til dere, så jeg håper dere liker å se at vi dummer oss ut. Så vi ankommer i gården til Knut, som redaktør, til Hesta.no, som Norges største nettside om hester. Og i dag så skal vi lære oss noe som heter Mounted Games. Ja. Sånn hesteaktivitetssport med veldig mye action og sånn da, så det blir spennende. Ja, så vi skal lære det av dattera som på landslaget for Mounted Games. Veldig. Så vi gleder oss. Ja. Så, hva forventninger har du til det her? Jeg er nervøs, spent, og så verken en av oss har noen gang ordentlig ritt før. Vi har bare sittet på hest, ja. Og blitt lei, har jeg vært på. Ja, så, med store forventninger, tror jeg det blir kjempebra. Mounted Games er det mulig å lære på en dag. Jeg har hatt egne hester i 19 år, men jeg har drømt om å holde på med hest siden jeg var ungdom. Dere hadde noen turer. Det skumle nå er at vi skal betro oss til et annet menneskeliv, så nei, ikke menneskeliv, dyreliv. Fornøyd, Karoline? Jeg tror vi har litt connection, jeg. Jobb oss. Ses som noen synes det er godt, da. Oi. Han står og fyser. Da har vi fått oss hjelp, og vi har satt på mal. Sal og mal. Og så tatt sånn ja, under sko. Og vi er klar. Det er sol, og ja. Vi er blid og glede. Ja. Nå skal Trine sette seg på hesten. Så må vi se hvordan det går. Da kan du gå opp på hesten, og så behøver du ikke holde den. Du kan holde her, men ikke hårsom. Så drar du deg opp, så hopper du. 1, 2 og 3. Og ja, 1, 2 og 3. Nå tror jeg det er ganske lykke. Ja. Krem. Og her er min trin... Nei, hva heter den? Trysil. Nei, det er ikke trysil. Trinitin, Friksin, ja. Åh. Mountain Games er en hestesport som er førstemann, det er stafett på hest. Så de skal gjennom en øvelse, eller flere øvelser, og prøve å komme først i mål. Så først så gjør de det sammen i lag, og så etterpå deler vi dem i to lag, så er det førstemann mot hverandre. Den som klarer øvelsen riktig og fortest, den får mest poeng. Ja. Round 1. Round 2.
fikk vi Sofie til å vise oss hvordan det egentlig skulle gjøres. Vi er ferdig med Mountain Games og ridetur, og hva skal vi ha gjort? Ja, vi hevde jo først det mot andre, så da er det fair, da er det ikke noe sure, sure minner. Nei, noe sure minner. Og hva synes du om sporten? Det var veldig kul egentlig. Ja, det var liksom ikke som jeg tenkte, jeg tror det skulle være sånn dritvanskelig, men det var greit. Ja, vi fikk sikkert prøvd litt, så da, men altså, det var ganske greit, ja. Tror du det er mulig å lære på en dag? Ikke sånn profesjonell, men altså, ja, the basic, synes jeg går an. Ja, det går an, liksom. Så lenge du ikke rigger hest, så tror jeg det skal gå fint. Ja. Og bare du ikke friker ut, og bare å... Ja, altså, det er det da, at man kan fort frike ut, kanskje. Ja, hvis hesten ikke gjør det du sier, eller... Du gir mist signals. Mist signals. Men vi er nede av det. Ja, jeg synes det. Det er en takk. Ja. Og så må jeg fortelle om, på rydetur, så... hesten din... Så hele tiden drev fjerta, så min hest, det var sikkert derfor den var så langt bak, for din hest drev fjerta hele tiden. Sykt, jeg vet det, det var sikkert derfor også. Ja, vi blir ikke på landslaget på en dag, nei. Men det går an å lære det på en dag, cirka. Spørsmålet er om du tror du kan lære Mounted Games på en dag? Det er mulig. Dere var så trygge på hesten, og hvis dere rir på en hest som har gjort Mountain Games før, som forstår hva det går ut på, så tror jeg at jeg ikke med lærte på en dag. Ja, da har vi det bevist. Ja. Så ikke glem å sjekke ut Karolines kanal, der skal det ligge en BMX-video. Mm. Vi kan lære det på en dag, ja. Så håper du likte vår første episode av denne serien. Ja. Det er en lang serie, som vi gjør masse kule ting. Ja, over lang tid. Ja, så tror jeg ikke til å komme noe spesielt sånn, hver uke eller noe sånt, men heller sånn mer random, og ja, noe du kanskje har frem til da, så vi gleder oss veldig mye og håper at dere har likt det. Så vi gjorde det en tommel opp, så vi vil se flere som det, men garantert kommer uansett, og kommenter om du har gjort Mounted Games eller hørt om det. Ja, det er veldig å prøve. Abonner på oss. Ja, ha det.